Dette min serie om kommunevalget. Av de to valgene vi har her I landet, kommunevalget det nest viktigste. Hva det folk bryr seg om? Hva driver politikerne med? Hva en kommune? Hva det egentlig jeg gjør med livet mitt? Dette skal jeg finne svar på. Og så lurte jeg på om du joiner. Bare å sitte og se på. Du trenger ikke å gjøre noe eller noe sånt, altså. Ok? Greit. Ha det. Jeg I Stavanger, oljebyen Stavanger, der ingen skulle tro at noen kunne bo. Allikevel bor det 130 000 mennesker her. De hater krusbåter, de hater bompenger, alle snakker rart, og jeg føler meg ikke så bra jeg heller. Der Mimir, min gjest Mimir. Hei hei Mimir. Allen! Mimir Kristiansson ordførerkandidat for Rødt I Stavanger. Tidligere var han leder for Rød Ungdom, og han så glad I fotball at han fikk crowdfundet en taxitur til 8500 kroner for å rekke en kamp. Han tenker mye på de rike, og har skrevet bøkene «De superrike» og «Slik blir du superrik». Halla, velkommen til Stavanger. Jo, takk. Jeg tenkte også, jeg litt lyst til å teste ut det kameraet her. Ja. Og så har jeg litt lyst til å gjøre det utenfor dyrehus. Ja. Kan vi gjøre det? Etter å ha sett det kontroversielle teaterstykket «Ways of Seeing», der en venstre-radikal teatergruppe filmet husene til rike mennesker de mente utgjorde et rasistisk nettverk, har jeg blitt hektet på rikdom og fete hus. Og Mimir visste hvor de feteste kåkene var. Hvor var det du sa han Måseide bodde? Han bor der. En ting om han at han bor jo I dag det dyreste huset I Stavanger. Og dette huset leide Justin Bieber da Justin Bieber var I Stavanger. Og før Justin Bieber dro hjem igjen til USA, så hadde han skrevet en liten hilsen på baderomsspeilet. Og det speilet solgte Måseide for 200 000 kroner på eBay. Og hva kan vi lære av den historien? Det var at rige folk klarer å tjene penger på alt, da. Ja. Det jo den spiralen som det om å gjøre for oss å snu, da. At det på en måte de rike skal bli fattige, og de fattige skal bli rike. Ser du den bilen der? Den minner om min favorittbil, som en grå Volkswagen Golf. Nei, var ikke det Mimir Kristiansson? Jo, det var gjerne. Kjenner du han? Ja, jeg kjenner han. Jeg jo ordførerkandidat til Rødt. Ja, ja, ja. Tror du han blir ordfører? Nei, jeg tror ikke han blir ordfører. Jeg tror vel egentlig ikke helst at jeg blir ordfører heller, men jeg tror kanskje jeg har en litt større sjanse enn Mimir. Møt bompengemannen. Frode Myrhol grunnlegger av folkeaksjonen Nei til mer bompenger. Han har ledet et tidvis heftig nasjonalt opprør mot bompenger, og partiet hans har på rekordtid blitt en markant spiller I norsk politikk. I Bergen de blant de største på meningsmålingene. For å komme under huden på bompengemannen vil jeg intervjue han på hans hjemmebane. Jeg tenkte jo, siden du driver et bompengeparti, jeg forbinder jo det med bilkjøring. Ja. Så tenkte jeg at jeg kunne kjøre deg litt rundt I byen din. Men jeg har ikke, du vet, staten har et sånt sertifiseringssystem for hvilke sjåfører de ønsker å ha på veien. Ja. Jeg har ikke fått akkurat den. Du har ikke fått det sertifikatet enda, nei? Nei. Nei, men det går bra. Jeg har hatt sertifikatet såpass lenge at du har lov å lære å kjøre med meg, så det ingen problem. Partiet ditt heter Folkeforeningen. Nei, Folkeaksjonen. Folkeaksjonen. Nei til mer bompenger. Ja. Så det greit med litt bompenger? Eller? Nei, det er ikke greit. De går vel til å bygge veiene? Nei, det nesten ingen veier som skal bygges av de pengene som skal samles inn. Så de bare samler inn penger til sånne kunststatuer, for eksempel? Nei, ikke det. Men det går jo til kollektiv drift av kollektiv, gangveier og sykkelveier. Så dere sure for at dere ender opp med å finansiere på en måte det andre laget? Nei, ikke det andre lag, men vi mener at god infrastruktur et felles samfunnsgode. Her kan du se en bomstasjon rett foran stuevinduet til dette borettslaget, så det jo protestert veldig. Hvor mye driver du å sende meg igjen? Prøver du? Hvor mye har dette kostet meg? Nei, nå har det kostet deg... Ja, det har bare kostet 22 kroner til nå. Ok, men det går greit. For nå kjørte du gjennom her. Det skal bompengemannen ha. Han konkret. 22 kroner for mye. Kan jeg få et like konkret beløp av Mimir? Hvor rike må de fattige bli og omvendt før dere sånn, ok, stopp, nå vi... Sånn her var det de så det for oss. I utgangspunktet så vil jeg ikke sagt det som en sånn stopppunkt på det på den måten, men utgangspunktet for oss vel at ingen skal liksom
eie jobben til massevis av folk. På hvilket tidspunkt tar staten over da? Hvis jeg starter en bedrift og så vi fire ansatte, og nå begynner det å gå skikkelig bra her. Poenget at det man må gjøre hvis man skal få til dette her, det å lage en blandingsøkonomi der staten eier det som viktig for hele samfunnet, og så eier arbeiderne en del, og så finnes det småbedrifter som har blitt startet og lagt og sånn, men når du når et visst tak, så må du da få et annet eierskap til seg. De ansatte må sannsynligvis ta en del av det da. Jeg har et forslag. Og det at en bedrift kan ikke ansette fler eller ha større privat eierskap i det man kan stjele fra dem uten at de merker det. Fordi det kan jeg ikke si på kamera, men jeg... Hva tror du det vanligste å føle når man kjører gjennom bomring? Tror du det sinne? Eller tror du noen føler litt glede? Nei, jeg tror ikke så veldig mange føler glede, altså. Det tror jeg rett og slett ikke veldig mange. Vrede? Vrede, oppgjøtteit... Folk blir gjerne forbannet også når nysgjerrighet. De kjører gjennom. Ja, nysgjerrighet. Apati. Ja, mulig. Det ikke godt å si. Og det rare med de milliardærene, det at rikdom også relativt, sånn at de glemmer at de rike. Så hvis du spør milliardærer, så sier de sånn, Stein Erik Hagen sier for eksempel, jeg føler meg ikke rik. Men det med Stein Erik Hagen, fordi jeg var på The Well, og da så jeg Stein Erik Hagen naken. Ja. Og da tenkte jeg, altså ikke noe sånn, ikke noe vulgært, men bare f***. Ja. Ja, han har han kanskje ikke, sånn, liksom. Sånn litt sånn f***. Det er vanskelig å beskrive. Så hvis den bompengeordningen ikke hadde eksistert, så... Hadde etter en time i bil med bompengemannen begynte jeg å bli ganske lei av bompenger. Jeg hadde forsøkt å snakke om andre ting. Har dere noen meninger på andre ting enn bompenger? Ja, definitivt. Omskjæring? Utsolid program her. Hva mener dere om omskjæring? Nei, omskjæring, det har vi faktisk ingenting om i programmet vårt. Nei, det ikke rett. Men kanskje kunne jeg få ham til å løfte blikket ved å bruke en elegant allegori fra trafikken. Det jeg liker veldig godt med rundkjøringer, det at de på en måte at det fungerer så godt, at det veldig mange mennesker som sammen samarbeider og handler uselvisk for at det skal flyte bedre, og det kommer alle til gode til slutt. Ja. Burde man kanskje sett litt mot rundkjøringene når man skal bygge et samfunn? Ja, det var faktisk et veldig godt, bilde på hvordan han bør gjøre. Og det kan han også bruke i forhold til den bompengedebatten. Ja. I stedet for at... Føler du at det fellesskapet som har oppstått med bompengepartiet er litt vakkert? Noe du ikke vil være foruten? Ja, jeg synes det veldig vakkert. Jeg synes faktisk det smeller vakkert. Tror du dere hadde fortsatt å henge sammen og gjøre ting selv hvis bompengene forsvant? Ja, altså, vi er jo blitt, venner, så vi henger jo, sammen når vi, må. Men vi er jo veldig forskjellige individ med ulike interesser utenom den felles kampen mot bompenger. Da. Så, ok, tilbake til Mimir. Hva ditt forhold til tillit og det norske samfunnet? Nei, det jo at vi har tillit til hverandre i Norge, stort sett. Jeg har en måte å måle tillit på, som jeg har funnet på selv akkurat nå. Det at hvis du vipser meg 1000 kroner, stoler du da på at jeg vipser deg tilbake? Ja, det kan jeg vel. Det kan jeg vel. Sånn. Og så? Nå har jeg stilt deg en umulig situasjon. Ja, nemlig. Jeg har nemlig sendt tilbake 900 kroner. Du kan enten kreve de siste 100 kronene og fremstå som gjerrig, eller bare la det gå og fremstå som prinsippløs. Bilen er jo åpenbart en veldig god plass for å snakke i. At man stimulerer samtalen veldig godt. Men det er jo et problem da med køer. Har du opplevd det? Fordi, se nå. Ja, i forhold til... Samtalen stopper opp. Er det? Er det noen milliardærer du beundrer? Synes jo de som industribyggere liksom, jo folk som jeg har sans for. Men jeg synes jo fortsatt det galt at de så rike som de da, uansett hvor mye jeg beundrer de. Takk for nå. Takk for nå. Det har vært en hyggelig prat. Ha det fint. Ha det bra. Men, ja, jeg må bare, jeg skal plukke opp en kompis, jeg. Så ja, bare, det går fint, da. Her.
Thank you.